skikkelig, skikkelig vanskelig. Ganske enkelt crappy. Ligning uten svar med mening. Fuckings analyse. Men noen ting er psyko-enkelt, og det gjør meg happy. Happy. Spade for spade og Facebook for Facebook. Tingene er som de er. 700 venner har du der inne. De danner en liten hær av totalt random mennesker. Spade for spade og Twitter for Twitter. Alt det som står, det er rett. Er å ikke snakke. Ingen ser deg, ingen lytter. Du står helt alene. Så hva skal du finne på da, Milo? Da får du vel ta fram den berømte selfie-stanga di, logge inn på Snapchat og sende ut en fet My Story til venner du ikke har. Snap, snap, snap. Og snap, snap, snap. Snap, snap, snap. Spade for spade og Insta for Insta. Poser som tidenes slutt. Hvor blir du av, lille oransje-røde hjerte? Vi sjekker hvert tredje minutt. Spade for spade og Tumblr for Tumblr. Gi oss en sexgif av deg. Når ut til mange, så hinsides mange. Men ikke en stopper for å si hei. Hallo, elsker du hva jeg lenger har. Bare kall en spade for spade. Skjer det masse gøy. Bare kall en spade for en spade. Det er cyberspaceets risk. Stemmen er vekk. Du er bare en spekk. En kropp i en frysedisk. Og du er ikke særlig pen. Noen ting er skikkelig, skikkelig vanskelig. Ganske enkelt crappy. Ligning uten svar med mening. Fuckings analyse. Men noen ting er psyko-enkelt. Og det gjør meg happy. Happy. Sånn her finner du X. Bare spill på sex. Det er så perfekt. Så herlig perfekt. Bare spill. For ensom, det er sånn tingene er. Din generasjon trenger kroppsprestasjon, og vi gir deg løsningen her. Yes, her.